Ja, hei. Rune Fardal, ute i høstfarger. Men jeg er ikke her for å snakke om blader som blir gule etter hvert. Det er nok noe mye mer alvorlig. Det er Løten-saken. Den er nå i ferd med å eksplodere. Det finnes nemlig en film. Disse barna har gjort opptak selv og gitt filmen videre. Og i den filmen så forteller de om seksuelle overgrep. Vold over mange år. De ansvarlige, Løten kommune ved barnevernssjef Jorunn Austeng, og selvfølgelig kommuneadvokat Liv Randi Doblaug, som holder til i Hamar. Har jo hatt sendinger om disse tidligere. Saksbehandler Solheim mistet jobben når vi avslørte at hun prøvde å manipulere et av barna til å fortelle at ingenting hadde skjedd. Dette er fra filmen, som nå snart slippes. Hvor disse barna forteller, både på film til seg selv, som de gir videre, men også til andre personer, til politikere og andre. Han skulle liksom få oss til å ta på hans banan. Han drev og tok bilder av oss nakne. Han skulle få oss til å slikke og suge. Det er ikke noe tvil om hva det var. Jeg trenger bare tid, det er vanskelig å snakke om, forteller disse barna i denne filmen. Og de ansvarlige, barnevernssjef Jorunn Austeng og kommuneadvokat Liv Randi Doblaug, som to av de, bør jo egentlig bare bli fjernet fra stillingen sin og rettsforfølges. Problemet her er at kommunepolitikerne i Løten vet om denne saken. Jeg snakket med flere ved forrige kommunevalg, hvor jeg var til stede og pratet med flere av de fra ulike partier. De kjenner til saken, men de kan ikke gjøre noe, som de pleier å si. Jo, det er bare det at det kan de. For kommunepolitikerne, kommunestyret som sitter i dag, er ansvarlig for hva barnevernssjef Austeng driver med. De er også ansvarlig for hva kommuneadvokaten får seg til å skrive. Selvsagt. Og de skal holdes ansvarlig, alle sammen. Austeng skal holdes ansvarlig. Kommuneadvokat Doblaug skal holdes ansvarlig. Og det er flere inne her. Fordi disse barna ble jo da plassert hos sin far, som de beskriver har begått disse tingene mot dem. Og fars advokat, ja, han har tidligere vært involvert i politiet i området. Man skjønner hvorfor de prøver å dekke over dette, for sprekker denne bobla, så smeller det ganske langt utenfor Løten kommune, for å si det sånn. Det skal ikke bli greit for kommunepolitikerne å sitte i Løten og si «Nei, det visste vi ikke om. Nei, vi kan ikke gå inn i enkeltsaker». Hva slags mennesker er dere egentlig? Hva slags empati har dere med barn som forteller om seksuelle overgrep og vold i årevis? Så kommer det en Jorunn Austeng, barnevernssjef, og sier «Nei, det er bare tull, liksom». Ja, vi får se. Når filmen kommer, så hører dere barna selv. De er anonymisert, men vi hører hva de sier. Da kommer kommunepolitikerne i Løten til å få et alvorlig problem. De har visst om dette. De har valgt å se bort fra det. De har overlatt disse barna til å bo hos en person barna forteller har begått disse overgreps, og ja, vi kan jo kalle det, går vel under voldtekt dette her. Mer kommer i filmen også. Det er rystende rett og slett at politikere som faktisk har ansvaret, fraskriver seg ansvaret. Nei, det kan ikke gå inn i enkeltsaker, vet du. Nei, men dere kan gå inn i forvaltningsloven, og når det sitter barnevernssjefen sitter og beskytter en som barna forteller har begått overgrep og vold mot dem, da får dere, kommunepolitikere, et stort ansvar i Løten. Som jeg sa, filmen er klar, og den kommer til å slippes mange steder samtidig. Det skal ikke bli greit å komme unna denne gangen. Hele kommunen og administrasjonen bør vel settes under administrasjon av noen andre. For å beskytte barn som forteller om overgrep, det gjør de i hvert fall ikke.
de beskytter de som har stillinger som dekker over overgrepet. Og da blir det ikke noe styggere. Hva slags samvittighet har barnevernssjefen? Hva slags etikk driver kommuneadvokat Dobla etter? Og dere i kommunestyret i Løten? Hvilke unnskyldninger skal dere komme med nå? Det er jo mye som tyder på at det var intriger innad i et visst parti som førte til en falsk bekymring mot mor. Og denne ballen har rullet. Dette går ikke bort, vet du. Dette kommer til å smelle rett i fjeset på de ansvarlige. Og vel, vi vet hvem det er. De skal offentliggjøres. Ingen tvil. Vi kan ikke ha folk som driver kommunestyret, som sitter i barnevern og beskytter de barna forteller begår overgrep mot dem. Jeg trodde det var barnets beste som gjaldt. Ikke eventuelle overgriperes beste. Eller deres støttepersoner. Nettverket rundt vet jo også hvem er. Og det blir ikke greit å være tingrettsdommer som har beskyttet disse her. Alt skal nå ut. Denne ballen sprekker. Vær dere helt sikre også. Hold trykk oppe, folkens. Støtt familiekanalen. Vi skulle gjerne vært mer borte i Løten og møtt opp på barnevernskontoret og spurt hva de driver med. Vi skulle møtt opp hos Liv Randi Dobla i Hamar. Og spurt hva slags etikk er det du jobber etter. Vi skulle konfrontert fars advokat, tidligere arbeidet i politiet. Hva slags etikk driver han? Og politikammeret, hvorfor dekker de over dette her? Er det fordi at disse folkene er inne i nettverket? Det hjelper ikke å sitte og dekke over nettverk når vi kommer, og vi er mange. Og vi kommer, garantert. Ha en fin dag i Løten så lenge. Kommer ikke til å bli pent. Ha det bra. Hold trykk oppe, folkens.